Hva gjorde du? Gå foran det, Pinn. Pinn, gå foran det. Kan du se? Ja. Pinn, gå foran det da. Jeg vil se. Du må gå litt lengre ned, litt lengre ned. Ser da. Så deilig. Gå foran, kjører jeg sånn. Og så... Men redde det kjedelig om du takker. Vi ser akkurat hvis du skal det på. Ja, det er bare alt for deg. Hvor er vårt?